Det der av søstra der, ja. Ja, det syk barn. Men det ikke noe original? Ja, nei, vi kan ikke ha noe original. Nei, ikke sant. Jeg kikket på vinduet her, liksom. Ja, det ikke noe riktig fuktighet, temperatur og sikkerhet, så... Nei. Originale rammer, da. Det har han jo laget selv. Er det utedoen til Edvard Munch? Ja, det er det. Her kan jeg spørre om noe bare. Den der strandlinja rett og slett her, er den kommunal? Ja, den er offentlig, ja. Ja, offentlig, ja. Den er til og med fredag. Der finner du også melankoli i stenen. Og den stenen her, den er på stranda her nede. Den er veldig enkel å finne. Så du kan godt gå ned på stranda og finne den stenen. Melancholy-stein. Det Edvard Munch. Det er ikke sånn at det er sånn. Nei. Åh, jeg vet ikke.